alle gutta følge med på fotball. Hei. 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 Vi skal i dag i FK fotball på Sportsguru kåre fotballens aller største nese. Ja. Selv har jeg en ganske stor nese. Nei, du har mer en sånn... Mils. Kokett, petit, fransk skolepikenese, føler jeg. Vi skal begynne med en litt sånn litt annerledes nese. Den her ikke så lang, men den til gjengjeld ganske høy. Ja, den går på en måte her. Ja, det er han som var trener for Irland før, nå trener for Sunderland. Mick McCarthy. Litt sånn busemann-fyr, en ubehagelig fyr å forholde seg til. Men se, nesa hans går liksom rett ut. Den er høy allerede her, og så her er det veldig mye volum. Nå skal vi til Argentina. Mannen som ledde Argentina til VM-gull i 1986, og som er manager for klubblag i Argentina nå. Han kalles i Argentina Narigón, som betyr big nose. Store nese, ja. Snyteskafte. På tredjeplass, en mann som selv på hjemmesiden til, eller fansider til Newcastle, som han spiller for, så er det sånn, du er veldig god, men du har så inn i helvete stor nese. Andy O'Brien. Se på den nesa. Det her. Og det som er gøy da. Mange har sett det neste bildet er at Andy O'Brien har denne nesa. I en kamp mot Manchester United i fjor, så fikk han denne nesa. På andre plass. Stevo Grisovic. Den nesa, hvis dere ser, han ser borti fra kamera, men nesa peker rett inn i kamera. Se så mye nesa der her. Har så mye plass av ansiktet. Det er så stort areal av kraniet er snute. Mm. Det er en liten leilighet, vet du. Ja, det er det. Og her kan det bo en bitte liten rumensk familie, som er på ferie fra Bucharest. De ønsker ikke å bo der mer enn et par-tre dager. Nei, men de er på besøk i Coventry i England, en ikke spesielt fin by. Og da bor de i nesen til Stevo Grisovic. Men størst nese. Han kalles jo bare Big Nose. Han er jo Big Nose. Vi skal til Liverpool. Han spilte der før, var god stopper. Nå er han assistentmanager. Har vært manager en periode. Ja. Vi, i utgangspunktet så ville vi jo ikke ha han med på lista, fordi han er så kjent som en stor nese. Men når dere ser bildet, så er det her er umulig, altså. Phil Thompson, se på den nesa! Den er så stor og død. Ja, det er så mye. Det er den største nesa jeg har sett, vet du. Det er ikke bare den største nesa i fotball. Ja, men se her. Det er den største nesa i underholdning. Ja. Jeg er tilbake om en uke. Sportsguru. @nrk.no. Ah! Balle. Nå er vi i gang. Han har lært å ta igjen nå. Hei. Mitt navn er FK. Jeg heter Fotball. Ja. Vi har giftet oss og laget et ekteskap som heter FK Fotball. Ja. Ja. Vi har vært gift i 1,5 år nå. Vi venter vårt første barn. Thomas er gravid. Det skal bli et guttbarn, håper vi, som vi håper skal spille på midtbanen til Abildsø. Vi skal i dag ta for oss verdens tøffeste lagnavn. Ja. Ja. Det er ikke Flint, så det er ikke Lyn, det er ikke Brann, men alle er ganske tøffe. Ja, egentlig. Ja, vi begynner jo litt i Sør-Amerika. Ja. Et lag som opprinnelig bare hadde millionærer og superstjerner på laget. Ja. De kaller seg Millionarios. Det var en så fin drakt, ja. Synes jeg. Millionarios, men det er, vi satt og tenkte litt på det, er det tøft, eller er det bare litt sånn keksete? Er det litt sånn kjekkass, kanskje, bare? Ja, og det er ikke tøft, jeg blir ikke redd dem. Nei. Det er litt sånn silkeramp, så de er ikke inne på listen. Dessverre. Vel, på tredjeplass i tøffe lagnavn, ja. Så er det en fyr som, ja, en fyr, sier jeg. Ja, litt. Jo. Litt grann. Det er et lag. De heter Hercules. Ok, drakt, men Hercules, da er du med en gang veldig muskuløs. Du er veldig, veldig muskuløs. Jeg føler at du har armbånd, sånne piggtrådarmbånd i gull, som veier veldig mye rundt håndleddene. Og du kan drepe en kalv med bare hendene. Og så har du rødt hår. Ja, det tenker jeg da. Rødt hår og en enorm penis. Ja. Warriors, bare det ser jo veldig bra ut. Det er kallenavnet deres, de er ikke uten grunn. Dette her er et fotballag. Som er krigere. Ja, det heter Singapore Armed Forces. Det er altså militærlaget i Singapore. Spiller i toppligaen, i S-ligaen i Singapore. Så er det et lag på første plass. Verdens tøffeste lag nå. De har veldig fine drakter, se. De er kjempefine, utrolig sånn clean og deilige, og logoen er litt tøff.
En stor grønn te med noe rødt og gult på. Veldig, veldig tøft. Hva heter det, Thomas? Du nekter å si. Jeg sier det. Det heter Torpedo Metallurg. Torpedo Metallurg. Torpedo. Det liksom der. Det metallurg. Veier veldig mye. Tung torpedo. verdens tøffeste lagnavn og en av de fineste draktene i verden. Torpedo Metallurg. Husk det. Spiller du mot de i Europacupen? Altså, nå snakker jeg til alle dere fotballspillere som skal ut og spille i Europacupen. Og dere som er dyktige og kanskje vil spille Europacup en dag. Kanskje om en 10-15 år. Ja. Vær livredde. Dette en hånd. Det Thomas sin panne. Sånn. Nå kan vi si ha det bra. Ok, ha det. Sportsguru. @nrk.no. Det en e-postadresse. Bruk den, eller? Men ikke send mail til Thomas, send til meg.